klokka faktisk 23.00, og det skal være stille 23.00 her jeg bor. Hun ene som vi bodde med, hun har flyttet ut. Vi flytter jo, jeg og Camilla flytter jo sammen 1. mai til et annet sted, men dere som har fulgt meg lenge, og dere har jo sett at jeg bor jo på et fucking kott, så jeg bytta jo selvfølgelig rom. Først så vil jeg bare si det at Gullsnuten-vloggen, jeg er litt usikker på når den kommer ut, fordi at det blir laget en dokumentar om meg av noen høyskoleelever, og de filmet liksom hele meetupet når jeg ankom, når jeg fikk angstanfall, altså de filmet hele skitten, så jeg skal skrive under kontrakt med de av bruk av materiale, og de skal få materiale fra meg, og så videre og så videre. Så jeg vet ikke helt når den vloggen kommer ut, but I'm working on it, ok? Og så vil jeg bare si først at beklager for at det ikke kom ut noen video, fordi det her, videoen her kommer ut på mandag, og det skulle jo egentlig kommet ut en video på lørdag, siden jeg opplaste jo annen dag, men nå rundt gullsnutten-tiden så har det vært helt totalt kaos i hodet mitt. Det håper jeg dere forstår. Jeg tenkte vi skulle ha en Snapchat Q&A, og jeg sa jo det faktisk i Shit Kids-videoen min, holdt jeg på å si, at jeg ikke visste om jeg skulle slutte, eller jeg var litt så usikker rundt det. Jeg må bare si at når jeg var på det gullsnutten meetupet, så var det et eller annet som skjedde i hodet mitt. Nå sitter håret fast i neglen, det var gross. Men det er litt sånn som man sier det, at når man blir fulgt på internett, så ser man et tall. Når man møter folk på byen, så tenker man, der er det en, og hei, det var en, og hei, jeg møtte en serie i byen. Når man kommer til et så stort sted, og man ser virkelig hvor mange personer som vet hvem du er, så får man en helt annen oppfatning inni her. Det jeg skal frem til da, det var at jeg fikk veldig mye spørsmål, og altså når jeg ble kjent med dere på den måten som jeg ble kjent med dere på lørdag, så fikk det meg til å ville fortsette med disse type videoene her, fordi det er Snapchat Q&A blant annet som gjør at dere blir bedre kjent med meg, og jeg vil at dere skal bli bedre kjent med meg, fordi da får vi et bedre bond, dere skjønner greia. Så yes, without further ado, er det riktig å si det på denne måten? Let's jump into this fucking video. Ok, så jeg la ut et bilde på Snapchat for 10 minutter siden, og sa det at nå skal jeg ha Snapchat Q&A, så kom igjen, still video og spørsmål. Jeg stenger Snapchat om 10 minutter. Jeg skrudde av mobilen, eller sånn. Sånn liksom. Og så skulle jeg bare sette opp studielampene og bare klikka helt. Så jeg bare 100 stykk på sånn 3 min. Så det var jo vilt med andre ord. Så jeg tenker at vi starter. Det har skjedd noe feil med lyden her. Jeg får ikke opp lyden. Så derfor så tar jeg bildesnappen som kom inn. Hva er din favoritt ting å gjøre hver dag? Det må være å snuse, tror jeg. Eller det er jo ikke en ting man gjør, da. Min favoritt ting å gjøre hver dag, tror jeg, er at jeg skruer opp lyden på fullt på anlegget mitt. Eller anlegget, jeg har to ganske bedritende høytalere, men det er høy musikk i hvert fall. Og så står jeg foran speilet, og så synger jeg gjerne med en børste. Og så deiler jeg meg. Spesielt hvis jeg har sminket meg, da er det sånn, ja, dere følger meg på Snap, så det er jo kanskje ikke så vanskelig å se at jeg er glad i å synge, da, det. Har du kjæreste, og kan du følge meg på Insta? Nei, jeg har ikke kjæreste. Til Q&A, hva likte du best med gullsnutten? Det jeg likte best med gullsnutten, det må være at jeg fikk hilse på veldig mange av dere. Ellers så var det afterparty. Det å være i studio selvfølgelig, det er dritkult, siden man er nominert og liksom sånn, det er jo fett liksom. Men jeg fikk liksom, altså, bare det å mingle, og drikke, og bare kose meg, snakke med youtubere som jeg snakker lite med til vanlig. Og bare, åh, jeg vet ikke om jeg klarer å plukke ut en spesifikk greie, men det var vel det at jeg fikk mingle med liksom friends and colleagues, you know? I don't know why it turned out to be a LA gangsta. Aldri bruke truse vs. aldri bruke BH. Aldri bruke BH. Jeg bruker mer og mer sjeldent å gå uten BH faktisk. Jeg gjør det nå, og der sier jeg, ja, men nå er jeg hjemme, og jeg skal straks legge meg, så det er kanskje ikke så bra. Men jeg er veldig glad i å gå uten BH. Jeg synes det er dritchill. Er du gravid? Elsker deg. Du er kjempeflink youtuber. Tusen takk for det. Nei, jeg er ikke gravid. Hvorfor spør du om det? Hva var planen når du startet med YouTube? Tenkte du at du kom til å bli så stor? Absolutt ikke. YouTube var vel ikke så veldig utbredt i Norge når jeg startet med det. Jeg husker jeg så noen youtubere, Ellilika og Emma Bråten hvertfall. Det var de to jeg husker var en sånn greie. Så husker jeg, hva faen var det de kalte seg? Glitter Girls med Caroline og Hanna med, jeg husker ikke. Og så synes jeg det virket så sinnssykt spennende. Og så tenkte jeg, ok, jeg har skrevet blogg i 8 år. Hvorfor ikke da bare prøve seg på YouTube liksom?
For jeg er veldig glad i å prate, og jeg prater veldig mye, og jeg er veldig flink til å uttrykke meg når jeg prater, synes jeg selv. Så det var vel egentlig det som fikk meg til å begynne å starte med YouTube, og det var da egentlig en liten sånn humorgreie, der jeg på en måte viste hvem jeg var. Og jeg husker liksom hvordan motivasjonen bare steg og steg og steg og steg, for jo mer comebacks jeg fikk, jo mer likes. Folk begynte å skrive til meg, og jeg bare, wow, det er en dritkul! Så bare fortsatte jeg. Jeg hadde aldri vært trodd at jeg kom til å nå så langt som det jeg har gjort nå. Hvordan er det å bo med Camilla, lurer hun også på. Og det å bo med Camilla er veldig, veldig, hvordan skal jeg beskrive det, behagelig og veldig avslappet. Fordi at Camilla og jeg er veldig like. Vi er sånn, vi kan være på, og så kan vi være sånn, ikke sant, du kødder, så skal vi sette på musikk i studio, så skal vi bare danse, så er vi sliten etter en halvtime. Så går vi bare på hvert vårt rom, ser en film, leser litt, skriver litt på Facebook. Og så kan vi ringe, så kan vi ligge på hvert vårt rom, og så kan vi ringe og bare... Så vi er kliss like, sånn som hun gikk og sa i hele går på gudsnutten var. Vi er som yin og yang, altså, ja. Eller det betyr yin og yang at man har to vitt forskjellige... Hva betyr egentlig yin og yang? Vi har heldigvis ikke samme smak i gutter, ellers kunne det blitt litt kaos. Men ellers så er vi jævlig like, så det er sinnssykt behagelig. Har du lyst på barn i fremtiden? Elsker deg også. Oi. Selvfølgelig, i fremtiden så vil jeg jo gjerne ha barn. Jeg er veldig glad i barn, og det er noen grunn til at jeg liker å jobbe i barnehage. Det er jo, ja, jeg liker barn. Så absolutt, men hvor mange? Det har jeg ikke tenkt noe på. Hvordan greier du å være et så stort forbilde? Oi, og så gjorde jeg sånn i samme slengen. Det var jo ikke kvalmt, Nelly. Ja. Det er det som er litt gøy da, når folk liksom spørsmål som det, og folk som sier sånn, hvordan klarer du å gjøre det, eller hvordan klarer du å bli så stor, eller hvordan klarer du ditt, og hvordan klarer du det? Skal jeg si en ting? Jeg har ikke peiling, fordi jeg er 100% meg selv. Kanskje man har svaret der. Jeg trenger liksom ikke gire på noe ekstra. Jeg trenger ikke ta på meg en maske. Jeg trenger ikke gjøre noe. Jeg kan bare sitte avslappet i den senga her og snakke om seks gutter og banne, liksom. Det er godt nok, og det er jo dem jeg er også. Jeg trenger ikke legge på noe ekstra energi når jeg snakker. Jeg trenger ikke greie håret mitt. Jeg trenger ikke ha på meg Louis Vuitton-caps. Jeg trenger ikke ha på meg. Ikke det, ja, dere skjønner. Jeg er 100% meg selv, og jeg tenker at det er det som er viktig. Og for å være et godt forbilde, så føler jeg at man er nødt til å være seg selv. Det er jo veldig mange bra forbilder der ute, men sånn som for eksempel de sier at du er et bra forbilde fordi du banner ikke på kamera. Nei, men når du går av kamera da banner du jo. Er du ikke et godt forbilde da, eller er du et godt forbilde fordi du velger å ikke gjøre det på kamera? Selv om de bak kamera egentlig vet at du banner. Skjønner du litt hva jeg mener? Jeg tenker det at å være et godt forbilde er å ha... Ja, som jeg har sagt i denne Shit Kids-videoen min igjen, så har jeg fått høre at jeg ikke er et godt forbilde og sånn, fordi jeg snuser og lalalala, og det er greit. Men jeg har sunne verdier, hvis det sier dere noe. Det var et veldig langt svar, men ja. Hva ser du i en gutt? Det jeg ser i en gutt er først og fremst at han er til å stole på, at jeg vet at han er til å stole på. Det er super viktig for meg. Ellers er humor en veldig stor fordel. Det å kunne le med en person og føle at den personen er som din aller aller beste venn, er jo noe selvfølgelig som er ganske viktig. Veldig kjipt hvis du ikke kan le med den du er sammen med. Ellers er jo selvfølgelig trivsel og omsorg og det å føle at personen... Du kan komme til den personen da og si at jeg har en drittdag, altså kan han passe på deg. Jeg vet ikke, jeg trust hvertfall, så det å stole på han, det er det viktigste. Faen altså, jeg sitter her og bare truser liksom, så jeg er sånn her, jeg sitter sånn her. Jeg sitter sånn under dina, så jeg blir jo dritklam da. Inni her, så jeg er våt. Hvis du kunne opplevd en hendelse på nytt, hva ville det vært, og hvorfor? Hvis jeg kunne opplevd en hendelse på nytt, må det være skoleballet på Danvik. Det var en veldig fin dag. Er gutt, men digger videoene dine, du er sykt morsom. Det er så gøy når dere liksom sier sånn, ja gutt, er jeg den eneste gutten på kanalen din? Nei, det er du ikke, og det er ikke noe teit med å være gutt og følge meg på meg. Føler meg som en gutt. Nei, ikke sånn født til kropp opplegg. Så skjønner jeg, mener, jeg er veldig guttjente da, så det er, jeg synes det er sykt stas å ha gutter på kanalen. Hvilke av videoene dine er du mest fornøyd med selv, og hvem er favoritt-youtuberen din? En av de videoene jeg er mest fornøyd med, tror jeg må være under dyna med Dennis, for det var en video jeg jobbet veldig mye med, og jeg synes at den ble gjennomført ganske bra. Og min favoritt-youtuber er Therese Lindgren fra Sverige. Hun har jeg følt i snart 2,5 år. Hva synes du om at du har så mange seere som er under 15 år, og jeg synes om det. Nei, jeg vet ikke om jeg synes noe spesielt om det, så lenge de på en måte klarer å oppføre seg, så driter jeg egentlig i hvor gamle folk er. Det eneste som jeg liksom har bestemt meg for er at jeg har lyst til å
satse på de som er litt eldre. Det er derfor jeg gjør hestevideoer og Snapchat Q&A. Men ja, så lenge du klarer å oppføre deg på internett, og de som kvarulerer med vilje, de som prøver å provosere med vilje, det kan jo egentlig være i alle aldre, men da, du er som regel ung da, hvis du provoserer med vilje, da fjerner jeg de. Jeg har ikke noe imot kritikk i det hele tatt, men det å provosere med vilje, det synes jeg bare er kvalm oppførsel, så det er bare sånn, nei. Fortell om den søte busen du hadde helt til jeg sa ifra. Åh, Tomine! Jo, greia var at jeg sto inntil en sånn nære vegg på meetupet, og så sa hun, jeg tror det, ja, det var vel Tomine som sa, hun bare, dø, pst, du har en bus i nesa, og jeg bare, hæ? Gav liksom ikke stresse noe med det, fordi, hei, jeg tenker, har du en buse, så har du en buse, det er ganske normalt å ha en buse, så jeg bare, ok, sånn, og så klinte jeg den litt på veggen da, borte nå, ja, det var litt mer, ok, så da bare, sånn at, dere ser at den jeg er her, den er også i virkeligheten. Så yeah! Det var den historien. Tips til hvordan være kostbar. Hvorfor spør du meg om det? Har du fått noen liksom sånn vibes av at jeg er det? Det jeg tenker er liksom first priority, er at du er nødt til å ha jævlig bra med selvkontroll. For å leke kostbar så skal man jo kunne klare å holde seg unna det man egentlig har lyst på, ikke sant? Og jeg tenker at jeg klarer ikke det. Altså hvis jeg får en snap fra en person som jeg blir litt sånn ekstra giret å få en snap fra, så er det sånn, ok, ok. Han brukte 15 min på svaret på min, da gjør vi sånn. Så ser vi litt videre på serie. Sånn! Da har jeg sett på serie i 5 sekunder, nå kan jeg svare. Jeg eier ikke selvkontroll, det er aldri jo. Altså på enkle ting gjør jeg det. Men på veldig mange andre ting så gjør jeg ikke det. Inkludert dette med å leke kostbar da. Men så tenker jeg, hvorfor leke kostbar? Jeg tenker at det å leke kostbar er en veldig barnslig greie. Jeg vet ikke om det er noe sånn alder der det stopper liksom, men jeg føler at det å spille spill, det er så utrolig dumt da. Jeg tenker at hvis du vil noe, si det rett ut. Ikke leke kostbar. Det er litt sånn. Hvordan er det å være YouTuber? Det å være YouTuber er det beste i verden. Jeg elsker å være YouTuber. Jeg er min egen sjef. Jeg bestemmer når jeg skal jobbe. Jeg bestemmer når jeg skal sove. Jeg bestemmer når jeg skal legge meg. Neida. Jo, det er selvfølgelig en... Jeg må bare ha en snusursel. Det er selvfølgelig en av de beste tingene med å være YouTuber. En annen greie er jo det at jeg kan være 100% meg selv. Og alle de fucked up tankene og all den frustrasjonen jeg har i hodet mitt kan jeg bare få til dere. Herlig, er det ikke det? Ellers så er det jo en veldig, veldig stor bonus da. At all den frustrasjonen min fanger opp mennesker som etter hvert blir glad i meg, og som snakker til meg, og som plutselig blir en av mine nærmeste venner. Det er jo dritkult. Ikke nærmeste venner sånn sett, men hvis jeg trenger noen, eller hvis jeg skriver på Instagram at jeg har «Ah, shitty day», så vet jeg at det er flere tusen der ute som gjerne vil snakke med meg og prøve på meg til å bli i bedre humør, og ganske fornøyd med denne, for å si det sånn. Hvor mange gutter har du fått nude hos? Oi. Nei, jeg har ikke fått så mye nudes. Heldigvis er det ingen følgere som har sendt meg nudes. Det er jeg jævlig glad for, for det hadde vært et jævlig awkward moment. Nudes. Jeg har fått nudes av de jeg har vært sammen med. Har du et forbilde? Jeg har jo hele tiden sagt at jeg... Altså, at mitt forbilde har vært en yngre versjon av meg selv, fordi jeg var så... utadvendt, og jeg var så flink til å snakke med mennesker, og jeg var så flink til å beskrive ting, og jeg var liksom på. Men jeg tror faktisk at en av mine forbilder er Ole Johannes, og grunnen til at jeg sier at det er han, det er fordi at han er en person som alle er glad i, og han er glad i alle, og han har like mange gode venner, liksom. Han er ikke fordomsfull, og han godtar alle for dem de er. Og så ser jeg også på Agnete som et forbilde, fordi Agnete er en jente som er så ufattelig avslappet. Jeg tenker sånn, ok, når jeg blir sint, hva vil Agnete gjort? Så det er også en person som er et forbilde for meg. Camilla er det siste forbildet mitt, og det er fordi at hun er så self-confident. Hun er så fornøyd med sin egen kropp. Jeg er fornøyd med min egen kropp, jeg også. Men jeg føler at hun viser det mye mer. Jeg viser det på bilder. Men jeg vet ikke om jeg klarer å vise det ordentlig viser noe. Så jeg skulle ønske at jeg kunne vise det litt mer sånn som henne. Jeg har spilt inn det her i en halvtime nå, og begynner å bli ganske sliten. Tusen hjertelig takk for alle spørsmålene. Jeg skal redigere den her så kjapt som mulig sånn det her kommer på mandag. Jeg håper virkelig at dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Og så snakkes vi igjen i neste video. Jeg skal få til gullsnutten videoen så kjapt jeg bare kan. Vi snakkes. Hejdå!